Jeg ville studere TV-produksjon, for jeg ville gjøre noe som er veldig praktisk. Og det føles veldig ekte. Det føles ut som at det er en kort vei mellom studiet og arbeidslivet. There's no one standard day in the degree. Every day is different. Work in the studio, going out on location, filming, editing, lectures, watching TV shows, films, discussing them. Foreleserne våre er veldig engasjerte og har jobbet innenfor feltet. Det er en person som faktisk har jobbet innenfor det de lærer bort. The degree takes place entirely in Media City Bergen. Man har resten av bransjen veldig tett på. Det er veldig lett å gå til NRK eller TV2 eller andre og stille spørsmål og skape de kontaktene da. Alle de som gikk ut av bacheloren samtidig som meg, jobber jo nå i relevante jobber. You know, if I could start my life all over and do any media program I wanted to, this is the program that I would do.